Dette er gutta på gulvet. Oi, der var jeg på. 1, 2, 3. Dette er gutta på golvet, og du hører nemlig denne lyden her. Og det er gutta på golvet nummer 40 for herrens år 2023. Og folkens, en ny bystyreperiode er over, og en ny skal begynne. Og i den anledningen skal vi diskutere dette her selvfølgelig, og pluss masse annet godprat og ja. Støtte oss i ditt og datten, men det skal bli mye gøy. Mitt navn er Trond Martin Tveit, med meg som alltid har jeg. Velkommen til Jazzhjørna. Jeg bare føler meg litt sånn i dag, for jeg er egentlig ganske redusert. Lagt og sovet. Jeg var jo på krus i forrige uke, faktisk. Det var jo kjempekjekt med krus, ja, faktisk. I forbindelse med min søster fylte 50 år, så inviterte hun familien på krus. Det var veldig kjekt, og det var så masse byer i Italia og innom Frankrike, Tunis til og med og sånn. Men det brøt ut, det var selvfølgelig, Skoglund hadde jo til og med Bjørn Helføk allsang på en pub der han bor på. Det er jo enkelte der som ligner litt veldig mye på meg, da. Så det var jo... Neida, men det var kjekt det. Det var veldig kjekt. Det er jo bare voksne folk igjen. Vi kan jo ta oss noen glass for å si det sånn da. Ingen. Ikke lenger noen små barn som skal legges eller tas hensyn til og sånn. Så det var veldig kjekt. Men det brøt ut da. Litt sykdom i reisefølget på slutten der. Og det fikk jeg så inn i helvete i går. Så nå er det et eller annet sketchy tabletter jeg fikk tak i utlandet. Oh. Eller som samboer til min søster fikk tak i, og sånne her e-book det går i. Så, jeg har så ondt i halsen, jeg vurderer nesten å ta med en cognac, så hvis det ikke blir bedre snart. Det er skjønt da. Det hjelper. Ja, jeg tror faktisk... Men altså, du har lyst til å bli frisk, og være frisk på høstparten, rett en krus, er jo faktisk noe av det verste pesten. Ja. Som finnes. Jeg kan tenke meg liksom, tenk hvis pandemi det synes at det kommer en ny, litt morsom pandemi inn fra India nå, som har dødsrate på 70%. Tenk den på cruiseskip, Anders. Ja, det hadde vært gøy, du. Da kan man ikke snakke om all inclusive. Det var til og med på bussen hjem, så eller fra båten til flyet, så var det mange satt og hostet og harket. Sånn er det nå. Tilbake i gamle landet nå, og klar for, snart klar for helg igjen, og for gutter på gulvet og alt mulig. Så det blir jævlig bra. Mm. Og mest selvfølgelig har vi en som er også tilbake i gamle landet, faktisk. Nemlig Trond Knudsen. Velkommen skal du være, som alltid. Jo, tusen hjertelig. Jo, det var kjekt å være tilbake og ha litt tid. Jeg er reist på hytten. Jeg kommer nå ut det. Ja. Jeg er det nå. Er du helt alene? Jeg kom hjem fra jobb. Ja, jeg kom her for en time og halvandet tid. Der har jeg kjørt med bil. Noen har reist hjem igjen. Så nå er jeg helt alene, ja. Du har vært alene på en hel fuckings fiskebåt, og så bare plasserer kona deg på hytten. Hva er det Bjørn Tore holder på å gjøre det? Hva er det? Jeg får sitte aske i kveld. Hæ? Nei, jeg får sitte aske i kveld, for det er noe for meg.
Ja, du vet, det er på hytten. Knudsen har sånne der lærrett som kan rulle ned og se porno på sånn vanvittig stor lærrett. Så gammel sånn der V8-pornofilm. Sitter han. Tar en liten konjak og ja. Ja, lapper litt i dassen. Er det så bra i heimen at du sånn, fucking ass, jeg holdt deg ut med deg en dag og plasserer deg på hytta? Nei da. Nei, hun kjørte jo meg som sagt. Nei, jeg har jo vært hjemme siden torsdag, eller hva det er, onsdag, torsdag. Så jeg har jo vært hjemme en uke. Så nå måtte jeg ut. Nei, jeg tenkte jeg skulle se om jeg fikk hummer. Det var derfor. Det er sånn at du kommer til deg nå. Ja. Et par dager blir det igjen. Ja. Det er jo gøy hvis jeg skulle få det. Jeg fikk en litt sommer, men jeg fikk ut i en tur, for det var jo utenfor den hummer-tonen som var fredag. Ikke det som er viktig, at de må ikke ha rong da, lagt det. Ja. Ja, det er jo. Ja, rongnummer er forbudt å ta. Fordi at de skal jo få mer i seg. Ja. Hvor lenge skal du være alene på hytten? Hvor lenge skal du være alene på hytten? Ja, et par dager, to-tre dager. Det er bare å komme. Jeg er tvilt på at det kommer hvis du har en stor skjerm der ute. Det er nok bare en vanlig, det er nok bare en vanlig TV. Jeg vet ikke hva det er. Sånn standard plat på, jeg vet ikke, 40 tommer i en krok. For jeg har tatt, jeg har på laget et skikkelig beredskapslager hjemme, og det har jeg fått veldig fint, for at når jeg begynte å titte gjennom tingene som hadde leggans, så fant jeg faktisk gode gamle porno-VHS-er leggans. Og da mener jeg ikke bare small box, big box porno-filmer. Beredskapslag med vann, cash, havregryn, porno. Jeg tror jeg faktisk skal klare meg til for akolypsen kommer. Men porno på VHS, ikke det... allikevel, hvis apokalypsen kommer, har du med deg en VR-spiller da? Ja, faktisk fikk tak i det her jeg fant på, for det er et svigeforeldre med kjøtt og hytte, og da fant jeg liksom sånn at jeg så jeg bort på der, så jeg, da hadde jeg en dobbelt VHS-DVD-spiller. Ah! Genialt! Det har jeg faktisk her på det. Selv om jeg kan få tak i en sikkert billig DVD-spiller, så jeg, vet du, jeg bytter inn en Blu-ray, jeg skal ikke kjøpe en ny Blu-ray-spiller, sånn. Du kan få den Blu-ray-spilleren jeg har, men den der, den har jeg sykt bare dobbelt DVD-spiller. Det er for meg hipsterkongen fucking deluxe. Og nå er jeg jo del av Landås, altså hipsterkongen på Landås, det er meg. Jævlig klart. Vi har en sånn spiller på hytten med DVD og VHS. Ja. Jeg fikk jo faktisk to filmer av det for en tid da. På VHS. På VHS? Eller var det DVD? Ja, eller var det DVD? Men burde du ikke filmer det var, men jeg håper ikke hvordan det var Aisha Carrera, for da må jeg ha tilbake. men burde du ikke ha hatt VHS sånn nødporno-spill? Altså, jeg tenker, altså, sånn VHS må jo være det enkleste å reparere, altså mellom VHS og DVD-spiller da. Så VHS må jo være jævlig enkleste å reparere, hvis da kan du faktisk finne frem skruhjerne og jeg er tillegg til det andre hjernen, selvfølgelig. Og prøver å fikse ting litt selv, og skru litt. Både og, altså, hvis du virkelig kan det, så kan du gjerne komme og reparere den ene VHS-spilleren her ligger an seg, for den er på å spise kassettbåndene mine her, og det kan jeg ikke finne meg i. Du tar det i VHS. Jeg kan ikke kaste en VHS, jeg. Det er min kones store begeistering. Kanskje hvis det blir sånn akkurat så... Ja, men hvis det blir sånn akapelypse, så kan Bjørn Tore Olsen sette opp sånn pornoteater. Ja. Altså, rett og slett gjør alt analogt. Bokstavlig talt. Ja, alt analogt uansett, gjør det ikke det? Fyller den nasjonale scenen både med kuken og... Ja, fyller den nasjonale scenen. Fyller den nasjonale scenen, liksom. Tror dere det Bjørn Tore Olsen får tenke på i en akapolypse? Ja, det er det. Men vi har jo diskutert dette en gang før. For husker du ikke ukrainerne hadde laget sånn, det var masse ukrainere som hadde laget en sånn der, det avtalt sånn svært sekstreff på en ås. Det er liksom alt til helvete om tomoppen, så skulle det være skikkelig fucking orge der. Ja, stemmer. Folk kunne ha kisse som på hva de ville delta. Alle bare kjøre på. Det skulle vært det.
Ja, for det er bare tenk, altså, så er jo mye, sikkert mye annet teater som krever en del på å si rekvisitter og mye greier da. Men porno må jo være verdens enkleste teater å lage. Folk er jo bare, trenger jo bare å være nakne liksom, trenger ikke klær, kostyme en gang. Jo, men, det er bare... Men vi har jo diskutert det der før, altså, det er jo faktisk, det har jo faktisk blitt satt opp porno-teateroppsetninger, og jeg Ja. Det er satt opp porno-teater og Cats. Jeg vet ikke helt om jeg vil satt og se porno-versjonen. Hører du noen stykker Memories som blir purt i ræva? Jeg vet ikke helt om jeg vil satt. Det, vet du, jeg er jo sjømann. Jeg har jo sett sånn, det som du snakker om på. Jeg er sånn, på reperbaner og sånt. Der ja. Har jo de sånn, ja, og i Amsterdam og sånne steder. Der har jo de sånn, sånn som du sier, Cats i porno-versjonen og Cats og hva de heter. Det er jo jævlig vittig. Tenk på å kjøre tenk, tenk. Det er bare det kurset har noen av dere sett The Underworld Babelstykket Starlight Express? Det er på rulleskøyter. Det hadde vært fascinerende på noe. Hvis man hadde klart å pule hvis de kjørte i runding på rulleskøyter. Vet du hva? Seriøst, du har hørt Olsen Production kunne ikke ha slått det greiene her, altså. Nei, det har jeg vært... Nej, det är liksom det, så trots att ska laga några rekvisitter så alltså bara på att säga si att det är så svårt att få tag i rekvisitter till ett enkelt köken och en ingångsdörr så alltså kan ju bara rörläggaren komma in dör alltså dörren där så har du satt det är ju världens enklaste för att få rörtång och ett skruvjärn och lite sånt och så ja så att det får du tag alltså det är enkla grejer. Ja. Så nej sån sån pornoprepping det Nå er Bjørn Trolsen begynner med, på høyt nivå. Ja, men det, de har laget, vi har diskutert dette her mange ganger før, og porno, altså porno har liksom blitt, de har vi diskutert mange ganger, så det liksom ikke poeng å ta opp igjen. Men liveshow? Ja. Ja, men... Altså, ja. Altså, så kan du tenke deg, så kan du bruke... Ja. Det er bare å tenke bruke... litt, det er jo litt morsomt da. Ja, så jeg sier... Sånn at du kan se disse her er musical og alt i pornoversjon, ja, på reperbanen i Amsterdam og sikkert i Bangkok og Pattaya. Men, ja, men, ja, sant? Ja, men det er jo... I Norge kan jo ikke du det. Nei, men tenk, altså... Ja, så, sant, du hadde jo denne strippebaren i byen, da gikk jo de to av hver fredag og greier. Det var jo en fyr som hadde jobb, det var jo jævlig vittig. Han hadde syktet rundt i byen. Med skilt og reklame for denne strippebaren. Ja, stemmer det. Men altså, vi kan jo tenke oss sånn at det er jævlig enkelt. Sånn på nasjonale scener så har du lille scener og store scener, så skjønner jo alle at Bjørn Thor Olsen spiller inn kun på, inn på store scener, for å si det sånn. Det hovedscenen. Ikke det hovedscenen det heter. Ja, hovedscenen er det kanskje, og så er det lille scener der. Store scener, så, uansett, det er jo klart. Ja. Ja, ja, så liksom sitter noen... Det sitter liksom ikke der i kjelleren derfor de er sånn ukjente stykker på de store scenene. De har jo flere scener. Eller parken, det er ikke noe... Nei, det er... Men altså, så at, bare, kan jo Bjørn Tore som står med kuken sin, så kan han pule denne dame som sitter på galleriet liksom, og selv står ned på scenen og bare sånn... siden han har så gigantisk utstyr. Vel, folkens, det var en diskusjon rundt Bjørn Tores gigantiske utstyr som førte at jeg ikke fikk en ny bystyreperiode. Han har lagt det på listen. Men vi må ha litt grann lokal... Det er jo litt viktig. Takk for det, Mona. Jeg måtte bare le av det, altså. Men jeg er egentlig ganske... Men jeg er egentlig ganske fornøyd egentlig, med at jeg egentlig ikke trenger å møte bystyret nå. Jeg kommer til å blade meg opp igjen om 4 år og kan heller gjøre comeback, men... For folk trodde at nå trenger jeg virkelig ikke å vise noe filter, for nå er jeg på utsiden. Ja. Det tenkte du ikke på, nei. Nå er jeg på utsiden og pisse inn. Og jeg kan pisse for etter 30 år. Meg og Anders Skoglund har ganske et erfaring tilbake fra 5. Anders var 95, jeg fra 93. Vel. Men la oss gå inn i bergenspolitikken her. Tystad, så er det for toppverden.
Anders, fortell, hvilke topper er det tyst? Ja, nei, for nå var det visst i kveld, sånn siste bystyremøte i denne valgperioden. Så inn på neste møte så skal det nye bystyret konstituere seg. Da driver det nå, altså det nye bystyret forhandler om hvem som skal få de forskjellige posisjoner og sånn. Og jeg synes det burde vært sånn at Bjørn Thorlesen skulle vurdere til hvilke posisjoner han skulle tatt i sted. Men ja, nei, det er noe. Så det er jo ganske opplagt da, med denne ræva konstellasjonen jeg klarte til at hun, Marit Vanke, blir ordfører. Men så er det visst da, så jeg forstår det, også fare for at Trond Tystad blir leder i det der utvalg for miljø- og byutvikling. Du snakker ikke sånn, hva? Ja, og det er jo litt morsomt da, med den mannen som jeg har ment hele tiden at mikropartier har alt for stor innflytelse. Ja. og så skal han med tre representanter, da ble jo fire, men det er jo et ganske lite parti. Skal han lede fuckings Umby, liksom. Det er jo snakk om å møte seg selv i to år, jeg måtte på å si. Eller i døren i hvert fall. Han ser jo ikke det sånn, sant? Miljø og byutvikling. Nå har jo en jævlig greier med i forhold til bybarn. Ja, ja, følger jeg. Så sitter han jo midt i fatet. For han er jo sikkert skålet for noe. Jeg har ikke sjekket det på Facebook. Sitter midt i brunøget, det er det han gjør. Det her begynner å bli faktisk bare en faktisk vits. Han skal sitte og lede byutvikling, og jeg skal få det så gøy innen han har fått sitte med byråden og lage krangler for han. For fyren her klarer jo ikke å benytte seg litt engang. Ja, Ja, nei, det blir spennende å se. Veldig. Ja, så, ja da. Og så har vi stømt. Herregud, Senterpartiet kan få varoføre. Senterpartiet kan få varoføre, for de allierte seg faktisk med Fremskrittspartiet. Ja, det er jo ikke... Hvem var det som fikk... Var det Rob Scott? Ja. Nei, det står liksom... Det er han fra den bompengepapiret. Partiet. Det var han der forbannet sexistisk forpurte jævlen fra bompengepartiet, faktisk. Ja. Jeg kan egentlig si at det er en person jeg fann er glad for å bli kvitt ut av fucking Bergen bystyret, så er det en forpurte jævlen der. Han er fucking svin, forbannet intolerant kukfitte, så kan da råtne i sitt eget forbannet piss. Hva er det for fyr som kommer fra før han begynte i politikken? Jep, han mente han kommer til å gjøre det. Han er en forbannet asshole, og han kaller i dag, så satt han i gang. I dag, onsdag ble engasjert i byrådet for seksualitet og kjønnsmangfold, Regnbuebyen Bergen. Og han klarte jo å si at han kan ikke støtte en plan som promoterer systematisk følelse- og trosbasert identitetspolitikk framfor biologiske realiteter. Jeg er egentlig veldig glad for at den forbannet løken ikke har fått gjenvalg, aldri kommer til å få politisk gjenvalg, aldri kommer til å få en politisk posisjon en gang til. For jeg måtte sitte i bystyret flere ganger og høre på det han sitter og sier om homofile og transpersoner, og det er direkte noe byrådet. Ok. Ja, det, sånt holder jeg ikke. Jeg er ekstremt lite homofob. Ja, det tror jeg. Så, men så kan det også være at Bergenslisten får leder av kontrollutvalget. Det er jo Bergenslisten. Kontrollutvalget. Unnskyld, gutter. Dere har vært aktive. Litt greier. Kontrollutvalget, hva gjør de da? Jeg har sittet i kontrollutvalget de siste fire årene, og vi faktisk har gjort en ganske godt stykke arbeid. For kontrollutvalget som var perioden før, de hadde så mye interne krangler, men vi klarte faktisk den biten å heve oss over partipolitikken, og faktisk begynne å gå løs på en del forvaltningsrapporter på kommunen for å se hvordan, blant annet, hvordan kommunen fungerte under pandemien, hvordan det stresset, og hvordan de ulike tingene og tjenestene fungerte i kommunen. Så kan vi legge frem en rapport. Her vet politikerne hva som trykker, hvor skoen trykker, så får hele folk ta debatten på hvilke løsninger som burde tas. Rutt Grom er så forbannet hvis det var for mange forvaltningsrapporter. Så da hadde vi gjort egentlig ganske god jobb. Vi hadde hevet oss opp på partipolitikken. Vi fikk alt fra SV-ere, FRP-er til å samarbeide, at ok, greit nok, ideologi for ideologi, men her går vi gjennom alle de ulike datene, ja, og ser på hva som fungerer, hva som ikke fungerer,
Og så legger det fram på bystyret, så bystyret sier at ok, her er det skitten som er. Vær så god, ta en titt på det. Vi har vært ute til å hakke opp noen, men det en person, jeg må snakke for deg, og det var Erlend Horn, som sleit litt grann i kontrollvalget. Og personer som har kommet i kontrollvalget kan svare skikkelig for seg, men det kommer masse unnskyldninger. Vi har, som Erlend Tunerheim blant annet, og Erlend Horn, vi har ikke kommet tilbake som byråder, så vi har ikke akkurat felt byråder. Vi har bare fått byråder til å svare at de ikke kan svare. Og til slutt, partiene finner pinne på avsetter de. Det en annen sak. Men jeg veldig fornøyd. Jeg stolt av den jobben jeg har gjort. Og jeg har mistanke at Trond Tystad kommer til å ta det litt av retning. Eller nei, ikke Tystad, men Bergenslisten kommer til å ta det litt av retning. For vi er ikke ute. At hvis vi skal bli et organ der opposisjonen skal bruke for å kaste byrådet, bare for å kaste byrådet, så går det ødeleggende arbeidet jeg har gjort i 4 år. Det kommer til å bli pinlig. Sånn, Knudsen. Jeg forstår, men da skjønner jeg hva kontrollutvalget gjør. Jeg synes ikke det som du sier. Dere har hatt mange saker. Ikke det er bra da? Nå er jo det tydelige at dere følger med. Dere har vært i dette kontrollutvalget. Ja, altså vi bor faktisk. Det har vært tydelige kontrollutvalget som ikke har fungert, men du får Henning Valo, Paul Lassa Thorsen, og personer som Hille fra Høyre, ja, gode gamle SV-er og fra 17-tals SV-er, radiser, altså alt mulig til å fungere sammen. Og det klarer vi klart, skal gjøre det uten å kappe ut på hverandre. Ja, så klart noen ganger så blir det skarpe ordutveksling, men det blir aldri ufint. Nei. Men det er jo viktig, det viser jo at politikken og faktisk talt en ting er ideologier, men vi må faktisk tenke praktisk fra hvor du bor i verden og hva som foregår rundt det. Når vi dyrker frem hva som er galt, altså hvordan føler folkene som jobber i etaten i kommunen, hva har blitt gjort, og hva har ikke blitt gjort. Altså, så kan, da har vi alle gjort jobben vår, så kan de andre ta debatten, ok, hvordan bør du løse det? FRP vil ha en debatt om privatisering, det er selvfølgelig det vi har på alt, men det er liksom, vi er bare avfeide at det er liksom ikke akkurat det vi skal diskutere. Det får bystyrepolitikerne diskutere, og det får andre. Men vi bare diskuterer, ta det fram, ha byrådene lagt fram de riktige ting. Ok, fint. Ja. Ja. Så jeg gikk ikke inn for å verne byrådet, selv ikke når MDG satt i det, så er jeg ute til å verne byrådet for å verne byrådet. Og det var liksom ikke på Lasse Thorsen, Arbeiderpartiet, eller de andre også med på. Og det gjorde det egentlig til et ganske bra organ. Ja. Og en fra Arbeiderpartiet som satt i kontrollvalget ble jo faktisk etterpå inn som en del av byrådet, så det var interessant. Ja. Men la meg komme spådom, og vi kan ta en 1 av 4 år om det funker. Jeg tror faktisk at Bakvik kommer til å komme. Det tror jeg også. Han er en spesiell fyr. Nei, men han er godt likt blant mange. Selv disse politiske uenige med. Med bakgrunn fra Brandbataljonen, så alle liker han. Du er fra Norges Demokraten, eller at det er noe sånt. Så jeg tror han har en greie. Og han er, jeg vet ikke, dere kjenner jo han som politiker. Jeg kjenner han mer privat og fra gamle dager. Jeg vet ikke. Han er jo en jovial og hyggelig fyr. Sånn, så ja, han løy jo. Han er tøff for. Det måtte han behandle MDG på var litt fælt, men altså jeg håper virkelig bare det at han Bakvik, hvis du hører dette her, du har vært på sendingen, du må begynne å skaffe deg litt denner, for Arbeiderpartiet kommer til flertall av denne. Det er det som jeg sitter Bakvik. Men samtidig, jeg tror jo det at Meier har overhovedet ikke, altså det finnes sikkert ting å kritisere Bakviken og for oss, selvfølgelig ingen er jo ingen er perfekt, og alt sånt som det der. Men samtidig så er jo det, jeg skulle likt å se Meier takle, ja, korona, alt dette bybanegreiene, på en like god måte da. Det, eller, ja, så jeg tror jo at, jeg tror jo at, så du sier at det der korthuset ramler sammen ganske fort. Altså den nye byrådskonstellasjonen, at det er første vanskelige sak, det er så god det har gått til helvete med en gang. Jeg håper jo på det selvfølgelig, at vi kan få tilbake litt voksne folk i, du så jo de der
denne forhandlingsdelegasjonen til Bengelslisten på de her forhandlingene de hadde på, der på Klosterhagen. Så ut som hele gjengen var nettopp å sluppe ut av Bergen landsfengsel. Altså, det var jo... Ja, det så jo faen meg sånn ut. Det er jo det de tror at de kan gjøre så jævla mye bedre jobb, sant? Enn de som har sittet og tatt ansvar. Og det, med all respekt, det er folk som er... det er folk som er jævla mye dyktigere politikere enn de som går på nå. Det kan gjerne føles som en fornærmelse for de som hører det. Men jeg mener at det faktisk er et faktum. At det er ikke samme kvalitet og kompetanse i det nye byrådet. Og liksom, alle disse løkrullene som liksom skal... Denne der jævla INP-listen og Bergenslisten, ja, kuken liksom skal... Ja, nå skal de ha flytelse, og nå skal de være med og bestemme. Altså, de kommer aldri til å bli voksen nok til å ta det ansvar som kreves. Ja. Det der dritet der, det kommer faen meg til å rase fort sammen med det igjen. Altså. Du ser jo bare på hun og der løken som er første kandidat for de der industri- og næringspartiet. Sant? Hun har jo nettopp skrevet under på sånn at det skal budsjettavtaler med byrådspartiene. Så går rett etterpå, så vet hun ikke hva en budsjettavtale er. Og da kan du ikke love at... Altså, de sier seg selv, disse her, de vet jo faen ikke hva de holder på med. Men det der industripartiet er faktisk nostalgipartiet. Vi kan komme tilbake den tiden da faktisk alle land hadde grenseoverganger, alt ble stoppet i tollen, norsk industri, alle vernet 100% med høye tollmurer. Den tiden er over, så man faen måtte si for noe, så er den tiden over. De arbeidsplassene kommer ikke til å flytte tilbake. Det er museumspartiet. Men vet dere hva? Du, Trond, du som kommer bort fra Grenlandsområdet, der vant jo disse frem. Jeg leste en sak her, når vi snakker om det, da IMP, de er jo i krig da. Han er Eilertsen, han er miljø, han er miljø og et eller annet. Han journalisten var i Finansavisen før. Han skriver noe jævlig på Twitter eller på X. Jeg følger han, jeg svarer han av og til. Jeg får noe spydige svar. Han er jævlig frekk. Eilertsen. Han satt nede i syden i sommer og folk døde, og det var hetebølger, og det var ikke så varmt. Det var en grad over det han var vant til, og han hadde vært for det i 25 år. Fæl fyr. Han og Øyvind Berg kranglet jævlig mye. Jeg tror de har sikkert blokkert hverandre, for de er jo ganske spydige begge to. Men jeg skal fortelle deg et par ting. Det er syk parti, men hun er da partilederen. Så dere sier, hun sto jo der, ja, hun skulle samarbeide med byrådet, og plutselig så sier hun i B eller BT, jeg står her. De er jo helt galt. De er jo fullstendig ute å kjøre i hele partiet. De er så museet. Nei, men bare det jeg skulle si, og borte i Grenland, nei, der nektet de disse vindmøler og noen alternativ energi, er jo så kan store industribedrifter risikere mot fermentering, for det er ikke noe kraft. Så. Men jeg skal fortelle litt ting om Grenland. Jeg vokste opp der, og når jeg vokste opp der, så faktisk kunne man ikke bade i Skienselva. Det var nydelig elv som gikk gjennom Skien, men det var så forurenset at du kunne ikke bade inn. Fisken fra Grenlandsstøvel den gangen kunne du ikke selge på øyemarkedet, for det var forurenset. Feilfødselen i Grenland ligger over landsgjennomsnittet. Man fikk en egen miljøpakke under Syse-regjeringen i 1980 for å renske opp i Grenland. Og folk forteller meg, du kan få si hva du vil. Jeg vil ikke tilbake til den tiden. Det var ikke en fin tid, og grunnen til at industrien i Grenland går konkurs er for at folk ikke trenger den lenger. Man har ikke behov for papirfabrikker i Grenland lenger, for det produseres på en helt annen måte andre steder. Og folk, altså, det er en ønske om en tid som aldri kommer til å faktisk komme tilbake. Ok. Det er noe greier der borte. Jeg ser kjøren, det er noe interessant. De har hele autoskip går på strøm og alt mulig. Men skal jeg fortelle en morsom historie, Knudsen? Ja. Jeg husker hvor god venn som også var på sendingen heter Ingar, som Anders og meg kjenner veldig godt. Han var i Grenland og besøkte meg, og vi kjørte bil gjennom sentrum. Mm-hmm. Og så jeg, han begynner å se stygt meg, for det lukter så jævlig, så jeg ja, er ikke jeg som er feset, skal jeg. Det er faktisk som det lukter her nede. For de slipper ut en del dritt natta. Det er ikke tull. Og jeg nekta, så sa han, da stopper jeg, så sjekker vi. Du, jeg kaster opp en huet ræva ut av bilen. Gikk ut av bilen, han begynte å lukte, og sa han, helvete, du har rett. Ja, ja.
Det luktet sånn. Det... Helgeson Larsen sa at skjebyr luktet som kokt skinke, og hadde faen meg helt rett. men altså, det er jo akkurat det samme INP. Altså, det er så, altså INP er Bergenslisten, og de har forpult til pensjonistpartiet, sant? Så mye mer den her nye rev analalliansen. Det er jo eneste de vil, det er at de vil tilbake til fortiden, sant? Ja. Det er jo, vi vil kjenne lukten av eksos i sentrum igjen, og Gud, før kunne folk kjøre til døren i alle butikker, og se hva som har skjedd med sentrumshandel, og alt sånt sånt. Altså, det er det ikke at verden har forandret seg siden 90-tallet, 80-tallet, 70-tallet, og så videre. Verden har jo endret seg, dessverre. Sentrum av byer, det er spesialforretninger og alt fra brune pøber til hippe utesteder. Det er jo sånn det blir. Ja, jeg husker godt før bybanen kom, og altså, husker alle denne debatten om luftkvalitet i Bergens sentrum før? Det er jo fortsatt, og det er fortsatt ikke perfekt luft, men det er faen meg mye bedre enn det var for 15 år siden. Etter at elbilene kom, etter at bybanen kom, etter at elbussene kom, sant? Ja. Alt dette her, sant? Trollebussene til Laksevåg. Ja. Det var mye debatter, for eksempel. Ja. Altså, men, sant, men det er jo bare, det har jo bare hele tiden vært sånn der, jeg husker når jeg fikk trusler for det at jeg var ute i media om at nå må vi få innført piggdekkavgift i Bergen. Ja. Rett og slett fordi at det var klart. Ja, fordi at det var kommet nye vinterdekk som var like gode og mye bedre enn piggdekk for folk skulle kjøre i bymiljø. Og det var ikke grenser for til helvete ting kom til å gå. Bedrifter kom til å gå konkurs, og folk kom til å miste hus og hjem. Det var ikke grenser for piggdekkloven, ikke sant? Det, ja, altså liksom i dag er det absolutt ingen andre som diskuterer piggdekkavgift lenger. Det er en glemt avgift som alle tar som en selvfølge, fordi at 80% bruker ikke piggdekk lenger i et bysentrum. Det er ute, sant? Ja. Og vi har tatt renere luft. Men det ja. Og så var jo det denne vedfyringen også, var jo skyldig, sant? Ja. Men der er jo det var masse krav om regnbrenne og ovner og fiksing av skorsteiner og sånt. Jeg har gjort det selv ut på Aske, men jeg kan jo sitte her med når det er den perioden spesielt som du snakket om for noen år siden, så kunne jeg sitte hjemme, så kunne jeg se inn fjorden. Jeg bor på Florvåg, sant? Og det er et høyt oppe i Kjælstid. Så jeg ser hele Bergen sentrum. Og du lå akkurat så det gikk en sånn vegg midt i byfjorden, oppe før du kom liksom over til Aske. Og da var det jævlig foggig, og så var det helt flott der rundt oss, og hvis det så utover fjorden mot hoppet i Salu, eller Åsene sin, det var helt klinket klart. Det var jævlig spørre, akkurat det er som en veldig bykjøren med drit, altså. Og det var jo så, dere sier, vedfyring og biler og kjøring. Nei, altså, det har blitt bedre. Altså, det har faktisk blitt fucking spørre. Jeg bor på Landåsen og tar bybanen hver bid i dag til jobb. Og hvis de folk forteller meg, jeg kan stå på Sletten sentrum og observere den bybanen kjører forbi hele tiden, og det er alltid full morgen, stor del av dagen er full. Alt dette her skulle ha blitt bedre hvis vi bare hadde fått biler, og alt den der det var på buss. Mm. Av og til også faktisk, det er fantastisk å diskutere med sånne mennesker og se at de vinner. Av og til skulle jeg ønske at det faktisk fantes sittmaskinen. Så kunne faen meg reise tilbake og sett egentlig at dette her var faen ikke gøy. Ja, det er ikke gøy å stå samlet sammen på bybanen. Kanskje, men hallo, prøv bilkøene fulle av fuckings forurensing. Brun snø, husker jeg. Det var sånn deilig om brun gussesnø. Ja. Ja, det er jo helt sant. Det er liksom... Jeg tror ingen, hvis de hadde hatt en tidsmaskine, hadde ønsket seg for eksempel i 80-tallet. Jeg gikk ut av ungdomsskole i 84 eller 85-tallet. Sånn fra 14, 15, 16 opp til begynnelsen av 90-tallet. Det var jo helt jævlig som vi styrte. Da var det forresten vi og Aska satt at vi gikk ut. Vi gikk ut på videobutikker og leide filmer. Men greien var jo det. Vi vil ikke tilbake til den tiden.
Nei, men jeg husker jo der sånn den blå steinen. Jeg har jo kjørt bil rundt der og ned på Ole Bull og ut på, mellom Sunten og rundt der. Sånn. Det var jo striper i gamle dager, og så stengte de opp, og da ble det rundt konsert på lett for det. I dag heter det vel Magnus Barfot og alt for fine ting. Men den gangen sånn, så kjørte vi, var jo ikke det der glassbygget, og de var jo ikke bygget sammen. Kjørte vi biler rundt der, eller tatt på med biler og ja. Men det er jo ikke tilbake igjen. Ja. Holdt du mobiltelefonen, nå måtte du ha 20 kroner i lommen og 10 kroner, eller telefonkort. Hvis du skulle ringe ikke om igjen. Altså, ingen vil jo tilbake til det der, men IMP er jo sånn. De vil jo faktisk det, det virker jo. Delvis bergenslist når du ser typene. Ja, det er liksom når jeg kan jo bli nostalgisk når en gammel bensinbil kjører forbi meg og jeg tenker liksom tilbake på 80-tallet liksom, eller det er sånn, det er mye, det, ja. Men du blir ikke tilbake til det bare fordi at liksom altså, det er jo helt bare for en gjeng det men det blir med all nostalgi egentlig som man snakker veldig da, vi kan jo gå ned på det der Robert Scott også sa at alt er liksom grusomt identitetspolitikk, alt er så litt politisk korrekt og bla bla akkurat nå. Jeg husker 80-tallet, jeg husker disse label sticks på plater, alle husker det. Men jeg husker også den der satanistbølgen, så kom det satanister overalt. Satanister også. Satanisme kommer, og alle ble støtet av absolutt alt. Og de samme personene som sier at vi må tilbake den tiden og var mer åpenhet. Yeah, right, man. Fuck you. Vet du hva, når du sier satanisme, jeg fikk en sånn annonsetilbud på Google eller Facebook eller noe sånt her i går, og det var jo kirkebrann med en t-skjort og så bilder fantasjonsstaket og det er jo selvfølgelig spesielt, men det var jo en kunstner da. Så seriøs kunstner altså, etter portrettet jeg husker ikke navnet da. Så har lagt kunst om han dette her, men det var jo litt viktig da, for det er jo provoserende. Jeg som er en god gammel nasjonal artist, jeg kunne jo gått med han, for det er mye stor for at du bare kirker selvfølgelig. Men ja, viktig. Nei, jeg synes det er fascinerende. Folkens, dette her var Bergenspolitikken. Bergenspolitikken kommer vi til å diskutere enda flere sendinger, for at jeg tror ikke de vervene her kommer til å være konstante. Jeg tror ikke, jeg skal like å se hvordan Tystad driver komiteen sin. Jeg skulle le på den Bergenslisten også, hvor du driver kontrollutvalget. Og ja, jeg orker ikke tenke på dette her lenger, så la oss gå litt videre. En annen sak. Igjen har vi fått en pornodebatt. Og det er ikke Bjørn Tore Olsen denne gangen. Nei. Det er noen som mener at flere yngre personer blir satt i fengsel på grunn av overgrep, og de mener at porno kan være en årsak. Ja, men altså, det kan jo selvfølgelig det. Altså det er jo ikke, altså, selvfølgelig kan det det. Hvis det er mange unge som ser på porno, ikke skjønner, liksom, forstår normal mellommenneskelig interaksjon, så er det jo sikkert en eller annen løk som bare voldtar noen damer på norsk, for de skjønner ikke. Og forstår de ikke at porno er fantasi, sant? At det er liksom, at det er, nei, det er faktisk ikke sånn at du kan be rørleggeren om flekke frem kuken, liksom. Nei, det er faktisk ikke sånn det funker i. Nettopp, og det blir det sånn. Nettopp. Men sant, det er akkurat det at men det er jo ikke selv om det sikkert finnes noen så er i den kategorien som sikkert ikke bare har et dårlig forhold til porno, men sikkert et dårlig forhold til veldig mye annet også, sant? Det har et eller annet problem men det er da igjen sånn stor overskrift som bare blir helt sånn i den store sammenhengen fullstendig, unyansert og det er liksom sånn, jeg føler det er liksom sånn, ja, det å snakke om porno og seksual og ja, selvfølgelig er det viktig å snakke om det. Og overgrepet er uakseptabelt, uansett. Det finnes ingen unnskyldning for å voldta noen, og et nei, og et ja, bare sånn som det er snakket. Men det er liksom de der som skal tilbake på sånn, de liksom de prøver seg på en sånn der forbudslinje igjen da. Men da må vi spørre igjen, hvordan i helvete skal det fungere i praksis? Altså, hvis det er en ting som er klart å trenge seg inn overalt, uansett hva du har gjort,
det er porno og alkohol. Ja. De to tingene blir du aldri kvitt, uansett hvor mye du prøver. Men det var egentlig med dette her, når det kommer til porno, man snakker om pornofengsel, at det kun mennesker som sitter for overgrep i fengsel, som kan si at porno var kanskje årsaken til at de gjorde det, og blir trodd. Hvis noen andre kriminelle, noen andre kriminelle lover sier at du har dårlig barndom, så at, nei, det funker ikke her. Hvis du sier at jeg ble påvirket av det, jeg ble påvirket av det, nei, det ingen unnskyldning. Når folk sier at porno gjorde det, ja, da det plutselig helt legitim unnskyldning, og da det faktisk noe vi burde forske på. Det bare den, den biten der. Men det vel sikkert forskning på det. Jeg mener, det interessant. Hun er der Rosenqvist, hun er sjef-psykiateren, hun som på Ila eller der, alle disse heftige seksualforbrytende sitter. Og andre folk som har gjort bestialske ting. Hun forsker jo på dette, og holdt på med det sikkert i 50 år, for det er jo gammel kjæring. Og det er jo ganske interessant. Det er jo det. Men altså, noen bare... Men det er jo få. De fleste ungdommer og folk takler jo på det om... De ser porno. Det er jo heldigvis. Det er jo mindre voldtekst som går ut av blant ungdommer, men det er folk som takler det. Men jeg tenker så... Ja da. Anders? Ja, jeg synes en psykolog som sier før spurte ungdom meg om det var vanlig eller vondt å ha analsex. Nå får jeg spørsmål om det er vanlig å bli spyttet i anletet under sex, eller om det er vanlig at kjæresten min slår meg i anletet når jeg suger den. Altså, nei, det er selvfølgelig ikke vanlig. Men det er noe med... Ja... Altså, det er jo, altså alt, altså hvis man har lyst til å samtykke til å bli slått i ansiktet med seg suger noen, så er jo det helt greit. Men igjen, så er det jo åpenbart et eller annet med denne vindelige greien tilbake til det med, hva holder du på med, Trond? Risler i et eller annet. Hvordan synes du skulle til å montere et eller annet Bjørn Thor Olsen-lektøy eller et eller annet? Det er nok analtrymmen, eller Trond Tusen. Ja, men satt det igjen. Det er jo denne, evinnelige seksualundervisning-greien igjen. Altså, hvorfor klarer man det? Altså, det er åpenbart sånn at barn og unge i dag har tilgang til porno, selvfølgelig, på nett. Den problemstillingen hadde jo ikke vi før, når vi vokste opp, sant? Det var jo det, og den porno vi så, jeg kan ikke huske at det var porno der folk ble slått og spyttet på, og det var relativt. Og det var relativt... Men Anders, for å finne den for porno, så må du faktisk oppsøke den pornoen. Så hvis de personene vil oppsøke den pornoen, så har du allerede en legning for å kunne finne på å gjøre noe så jævlig gjør det. Absolutt. Helt klart. Helt enig. Jeg bare sier at nå har det vært i veldig mange år denne diskusjonen om at liksom, er det normalt å ha analsex? Nei, hvem skal definere hva som er normalt da, sant? Altså, det selvfølgelig er det ikke normalt hvis ikke du har lyst til å ha analsex. Det er ikke normalt å ha analsex. Det er helt greit. Men det er jo... Så du sier, selvfølgelig folk som har et eller annet mot vold og noen greier, de oppsøker det, selvfølgelig gjør de det. Men det er jo noe med denne vind... Hvorfor er det fortsatt sånn... Og den seksualundervisningen har ikke jeg peiling på, bare så det er sagt, og jeg kunne ikke tatt meg av det, bare så det er greit. Men hvorfor er det fortsatt sånn at det er åpenbart sånn som jeg får inntrykk av, at det er en eller annen dritflau lærer som skal ha seksualundervisning, og så sikkert gjør det så enkelt og sier så lite som overhovedet mulig. Altså, det er jo der man liksom må gjøre noe da, med liksom... Nå må jeg få komme et innspill her. Jeg hører på mye på radio da, både på jobb og sånt, når jeg har mulighet til å gå med det på øret. Det var mye PETO, de har mye bra programmer, og da har vi også sett av verdibørsen, og akkurat det vi snakket om, det snakket de om i dag. Og der var det forskjellige debattanter, jeg husker ikke hvordan jeg er, for det er en svenske som leder programmet, ganske interessant. Det var klokken 1 på fredag og uke på PETO. Men uansett, de diskuterte nettopp dette her. Så, og der var det en muslimsk dame som jeg har hørt, jeg husker ikke navnet, men hun er lærer eller lektor, og da snakket de om seksualundervisning. Og hun var jo den kuleste av de alle. Han ene som var med i programmet, det er forskjellige debattanter eller folk, sant? Politikere, reporterer, you name it. Han der karen, han var en programleder for NRK, tror jeg det var.
som var homofil, og de snakket om alt for homofilt, dette her med porno og hvordan ungdommen, og da var det lærere og psykologer og bla bla bla, ganske interessant. Men hun muslimske damen var ganske rett på og fortalte, og hun sa jo det også, at jeg har vært lærere og jeg er helt norsk, men jeg er også muslim, det var ikke en greie. Men hun snakket så åpent med disse, hun var i ungdomsskole og stavlig videre i grunn. Men det var nettopp som du sier, Anna. Noen lærere, de syntes det var vanskelig, og så var det alt fra religion til, ja, you name it. Moralisme inne i bildet. Hos lærerstaden. Ja. Ja. Men, okay, det er jo bare å forklare at det ikke er sånn det funker. Jeg mener, å lære i dag, jeg er jo en gammel mann, lærer i dag er jo yngre, tidene endrer seg. Jeg tror det der går seg litt til. Jeg tror det blir lettere for en ung lærer å snakke om sånn seksualting med en 9. klasse enn det er med en fyr på pensjonsalder. Men jeg leier inn noen da. Leier inn Bjørn Olsen da, et eller annet. Altså, ja, eller oss. Jo da, men altså, bare, hvis du synes det er så jævla, hvis det egentlig er sånn at du synes det er så jævla flaut og kleint, og ja, greit, sikkert i mange hjem synes det ikke det er greit med noe åpen seksual undervisning, men vi har nå en gang en læreplan, liksom, så nesten må gjennom. Men ok, kan du ha en kurs for dette her faktisk på lærerhøyskolen, antagelig, for at, det virker på at de har ikke kursing nok til å ha seksualundervisning. Altså, hvordan takler dette her? Det er jo nok en kurs i alle ulike bransjer, hvordan håndterer visse typer grupper. Kanskje antagelig har ikke lærerhøyskolen i det landet her god nok kurs for å trene lærere opp til seksualundervisning. Og Jack, hvem som skulle vært gjesteprofessor på det høyskolelærerstudiet der, det er det. Vi vet den potente, holdt jeg på å si. Ja. Bjørn Tor Olsen liksom har sånn helgeseminar på lærerhøyskolen, det er fint. Han får sånn egen sånn auditorium på lærerutdanningen på Kronstad, liksom, med sånn tilrettelag, sånn, i stedet for sånn pekestokk, sånn dildo, sånn utstyr, og Bjørn Tor Olsen 6. Med lys og kamera i hansen. Ja, selvfølgelig, og sånn. Nei, det høres som en... Men la oss gå videre, folkens. Vi snakker jo her om... Nei, vi må nettopp ha et par godstaker til slutt her, for å lette stemningen til deg. Nå... TV 2 pleier å være selvfølgelig avisen som gir oss absolutt alt, og her er en diskusjon om fra en kvinne på 26 år, så spør hun kan droppe BH på jobben. Ja, det spørs jo litt hva yrke du har da. Ja. Hvis du jobber hos Bjørn Tor Olsen, så må jo det være greit. Ja, hvis du jobber i helsevesen og skal operere mennesker med hjerteproblemer, så kanskje det kan faktisk ikke være det mest, men ok. Nei, ja. Så, jeg synes igjen sånn at kanskje folk tenker litt selv. Har du en jobb der det kan være ok, så altså, er du badevakt for eksempel, så går du ut på, men ikke noen av disse BH under badedrag, hvis man liksom jobber som badevakt et eller annet sted. Så det er sånn her, du må nesten klare å tenke litt igjen. Det er litt sånn grenser for hva som kan være en del av det offentlige ordskiftet. Ja, jeg er helt enig. Jeg tenker det, at det må være opp til hva man driver med. Og selvfølgelig hvordan man føler det selv. Det har jo en greie. Nei, men altså, vi som menn, vi vet jo at pupper er forskjellige, sant? Og noen er strammer, noen er silikon, og noen er hengedøyer. Så liksom, fuck it. Det må jo være opp til det der. Det kan jo være alt fra det praktiske jobben til fysme. Men kanskje folk bare får gjøre seg det. Det er jo ikke noe viktig. Det er jo ikke en offentlig samtale. Det er jo bare sånn det. Jeg liker det å henge med dele medaljene, så la de få lov til det hvis de ikke tror. Fuck it, liksom. Ja, folk må få lov til å faktisk gjøre hva de vil. På min jobb så er det stort sett egentlig samme revne som likegyldig, for hvis på
på altså, de objektene som du har, så er det stikkvester, så er det kanskje litt ubehagelig å ha puppene under de og bli skvist inn, jeg vet ikke helt, men ok, det er store pupper og stramme stikkvester er kanskje ikke akkurat det mest behagelige, vil jeg anta. Vet du hva, der ga du Bjørn Tore Olsen en idé til en ny film. En store pupper og stramme stikkvester, den nye filmen, altså. Jeg fikk en beskjed fra en som legevakten i Bergen. Jeg fikk melding fra en fans her. En person med A-cup får lov, men ikke en med E-cup. Ja, men tenk sånn filmen heter Stikkfest og... Nei, det var det ble forskjellsbehandling, selvfølgelig. Det ble forskjellsbehandling. Ja. Men så kan ha en sånn skript i stedet for at det er rørleggeren som kommer, så er det liksom... Så er det vekteren som kommer i Bjørn Tholsen spiller vekteren, og så bare flekker han frem batongen, liksom, og bare, nei, det er ikke mer som skal... Nei, nå gir vi Bjørn Tholsen for mye gode ideer igjen, altså. Jeg tenker det at siden det er en vekter du er inne i bildet her i denne storyen, så synes jeg Sveiten skulle tatt jobben selv. Han er jo tross alt vekter og en dreven, erfaren for all makt. Ja, jeg er erfaren, så, men ok, folkens, vi... jeg fikk litt kritikk fra sidelinjen her, for det er vel av poenget. Bare si det mildt. Men folkens, ja. Vi skal også gå inn på reality-showen her, og... Anders, Naked Attraction er også et show vi har diskutert tidligere. Ja, nå har de laget en sånn best-of-sesong, selvfølgelig. Det er best-of-sesong, så var det kanskje 10 sekunder. Jeg tenker bare å si innom det. Nå mer, ikke spør du meg, men ok. Nei, så er det blant annet for best-of, så er det sånn der en dame som var med på det, Naked Attraction, skulle date sånn menn. Og så var det sånn, hun var jo overhovedet ikke interessert i personlighet, og det var kun størrelse på kuken hun var opptatt av, så står hun bare og sånn, så velger hun ut de to største der datingpanelene med største, desidert største kuker da, og det eneste nå, jeg er ikke interessert i å vite hva personligheten til de andre kandidatene er, egentlig sånn, og til slutt så står de bare sånn og liksom sånn finmåler nesten kuken på fengen, sånn, nei, den er jo litt større enn den, jeg tror Brian's kuk er 2 millimeter lengre. Jeg tar den, liksom. Og så etter hun har valgt, så han som kom til kort, da, han bare hopper han opp og gir han en klem, så han går tak i kuken hans, liksom. Men så viser det seg at hun... vi kan jo tenke oss da, enkelt sånn datingprogrammer, så er det jo ofte sånn, vi tok en kaffe, men det ble ikke noe mer enn det da. Men vi kan jo tenke oss hva vei det gikk når hun går inn der, kun opptatt størrelse kuk, da blir det rett på kuk, liksom. Men så viser jeg at han fyren hadde så stor kuk at hun damet på sykehus. Det er jævlig da, sikkert. Det er faktisk litt morsomt, men samtidig ganske grunnig og alvorlig. For all del, men for å være litt løsluppet. Altså, det er jo visst skjedens ironi. Skjedens ironi. Hun er kun opptatt av størrelse på kuk. Det eneste er utseende og kuk. Og så er det bare sånn, hvem er størst? Jeg skal ha stor kuk. Og så tar han en fyre som har han rett og slett for stor kuk på. Jeg sliter med å skjønne. Det er en del ting jeg sliter med å skjønne. Hvis den kvinnen her er seksuell erfaren og liker et stort utstyr, helt greit. Men jeg har blitt sannet på sykehus på grunn av dette på. Da har vel... Det har bare skjedd etter at det er blitt valgt enn faktisk en stor kuk. Det kan vi jo bare spekulere i. Men uansett, selv om han hadde så stor kuk at han måtte på
sykehus, så ble hun sammen med han etterpå. Ja, hva gjør de nå da? Leier de inn treimann, så... Ja, jeg må sikkert ha sånn avlast. Ja, ja. Men hun står... Jævlig vet du. Men tenk da. Men hun står og... Men hun står jo og snakker om det selv, da, og sier jo at... at hun sier selv at hun ler jo av det selv da, sant? Så det er jo ikke noe overgrep her, det er jo bare at hun sier jo bare at hun har det så stor kuk at hun er på syk. Det er jo ikke så greit på land. Var dette den norske versjonen av Utland? Nei, den britiske. Vi har jo derfor de har fått direkte buss til Haukeland sykehus her oppe på Landås. Jeg har skjønt at det var et eller annet. Nei, men det bare vet du. Både tyvbussen og sekseren går forbi. Nei, sekseren-bussen går hele tiden. Og både sekseren-bussen ekspress og vanlig stopper på Haukeland sykehus, men nå er... Det blir at Olsen skal starte opp. Det er anal attraction. Og da er det sånn, må du kun se anus, liksom, vurdere ut kandidater utenfor... Kanskje det er strammest ring. Ja, da. Jeg så jo flokken også inn på sånne der... Det er noe som driver og bleker anus. Ja, ja. Jeg vet ikke, analbleking eller det er enkelte som er... Ja. Det er visst den nye MILF-moten, analbleking, ja. Nei, men jeg så en kjappe nede i Amsterdam her for noen år siden, og da... De drev med analbleking og piercing og tatovering. Og, ja, de hadde en sånn, ja, en lite kjøpesenter for... Kjøpesenter for med frisering av underlivet, faktisk. Det var jeg tror de hadde det, og forresten. Ikke ja. Alt mulig, ja. Ja, der nede i Amstad, der jeg snakket om. Det var piercing og analbleking, du sier, og tatovering og... Helt frisering og alt sånn. Ja, det var alle mulige sånne... Knudsen, jeg må spørre deg om en ting. Du reiste ut på forsøket fra kona di, og så reiste du på steder der det er analbleking, piercing i kuken, pornoskuespillplakatere. Altså, det er hvordan... Hvordan er familiemiddagen hjemme hos deg, liksom? Ja, Knudsen, kom hjem fra julemiddag med hele familien og to sønner dine, og sånn er det. Nei, det er ikke det tilbud på analbleking. Jeg er masse tilbud på piercing i kjøla. Nei. Jeg tar jo ikke familie med på sånne eventer. Nei, men du forteller jo historien fra da. Gjør du ikke det? Nei, ja, av og til det er lenge siden. Altså, ikke akkurat analbleking, men liksom, at du har vært i Amsterdam og på Reeperbahn og rundt omkring. Ja, det forteller det jo sønene mine. Selvfølgelig, de ler jo. De er jo blitt 25, så de har jo reist rundt kjø. Du har en tolerant kone. Ja, det er det. Definitivt. Du bør jo reise på sånn kus-krus, du. Ja, det er med i familien. Bare sånn seile til de aller største horehavnene i Europa. De største sexbutikken og horehusene og modeller, liksom. Ja, men det er ikke noe sant. Men jeg har vært på krus i Middelhavet til Italien og Julens Kanne og alle der. Og, sånn som du. Og herfor er, ja, det er sikkert 10-12 år siden. Men poenget er jo det. Sånn? Jeg har vært mye rundt i Middelhavet på ferie og alt mulig. Der, sånn, også, sånne steder i Barcelona, sånne storbyer, da du har dratt mye kunder. Definitivt. Ja, men du kunne jo... Ja, men så kan du lese sånn program. Ah, dagens utflukter. Hva skal jeg gå på? Analmuseet, eller på Treestorm-museet, liksom. Ja. Men folkens. Hva sa du? Nei, her skal vi bare høre herfølgelig låt. Vi må rukke forslag, så kan du bare si. Ja, ja. Husk, folkens, det er ikke bare alt Preussen som kan synge musevisa, det kan vi ha det også i Gutta på gulvet. Dette var Gutta på gulvet, nummer 40 for Herrens år 2023. Med meg da hadde jeg selvfølgelig min gode venner Anders Skoglund. Anders Skoglund her, yes. Yep. Og? Hei, Kron Knudsen. Mitt navn er Trond Vatnet Tveiten, og dette er Trond Tveiten Productions.
Gutter på golvet nummer 40. Du har lyttet til en gutta på golvet. Alt du finner for at du lik del og ha en fin artig kveld. Ha bra. Hei, hei.